For meg så er elevmedvirkning noe som jeg liker det veldig godt, for det bidrar på en måte til at jeg kan være med å bestemme litt. Og det er veldig gøy, for da blir man mer engasjert og liksom, ja, i arbeidet da. Elevmedvirkning for meg betyr at man kan være med og gjøre skolen til et bedre sted da. Et sted hvor man trives og at du synes det er gøy å være. En styringsgruppe, det er at vi tar ut gjerne 4 elever. Det kan være også 2 eller 6, men ofte 4. Og de er med på å legge planen for undervisning for de neste 6 ukene. De får ikke lov til å bestemme alt, men de får lov til å bestemme ganske mye. De blir da tatt med i planleggingsprosessen vår, og får lov til å komme med innspill på det vi har planlagt fra før. De får lov til å komme med egne innspill, og sammen så finner vi ut av hva som kan være lærerikt og inspirerende for resten av elevene da. Den første perioden vår, det var drømmereisen. Da skulle alle våre 4 grupper lage en reise til et spesielt land. Og det gikk jo ut på at da 4 elever ble trukket ut til en styringsgruppe. Og de ble sagt hva vi skulle gå gjennom og ulike stopp vi skulle ha for eksempel og aktiviteter vi skulle gjøre på veien. Og hvordan vi skulle fremstille oppgaven da, i form av en film, eller en tekst, eller en gallerivandring, for eksempel. Aktivitetsuken, hvor vi har en hel uke som ikke er helt elevstyrt. 4 dager hvor elevene egentlig gjør mesteparten av arbeidet, og så sitter lærerne litt bak og bare, de har den overordnede ideen av hvordan ting skal funke, men så er det elevene som gjør all løftingen, og det er kjempegøy. Fagfornyelsen, på mange måter, tolker jeg det i hvert fall som at støtter veldig opp om elevmedvirkning. Veldig mange av de nye formuleringene i fagfornyelsen er om at elevene skal utforske. Og jeg tenker at det er noe elever kanskje er bedre på enn lærere. For vi er veldig satt, og vi vet ofte hva vi vil fram til, mens å ta elevene med i det prosessen gjør at kanskje de åpner for mer utforsking. Ja, denne metoden med styringsgrupper, det har vært en del av vår skoles metodikk lenge. Og det er veldig sånn, hva skal jeg si, en del av det vi gjør da. Uten at vi, nå sitter jeg i disse dager og planlegger for neste års 8. trinn. Og da, øverst på tavla her, når vi drev og planla i ledergruppen, så sto elevmedvirkning. Så det er viktig for oss hvordan vi skal trekke elevene med, og spesielt nå når vi går inn i fagfornyelsen. Hvordan skal vi få elevene aktive, fortsette å være aktive, og hvordan skal vi få dem til å føle at de er en del av det vi driver med. Jeg tenker at det jeg har tatt med meg fra det er kanskje selvstendighet, og det å kunne på en måte, og det å kunne jobbe som en gruppe egentlig. Jeg tenker kanskje at lærerne lærer å gi litt mer slipp, og være litt mer, gi oss litt mer ansvar. Det er kanskje litt skummelt for dem, men det går jo fint.